Foi pessoal, foi a morte. Thank you.
Denti vi en sendik etter han inn om til Ragnar, så det er Regen som vinner bolten, og Lippringen er ut til Mikkel, som skjønner flat, og i målet! Han skal ha sett av mål i år, 5 i første dalt, og nå tar første i Støybergabinsene, nærkene du i forhånd, Mikkel Blåholm har lagt TP8 1-0, nå har han spilt i 28 minutter. Og så samfunnet jeg. Så det er Jens-Erik, slipper han til inn i G, han slipper for boi. Og tar vi vinka med spillet for vi er Mikael, vi har nå, nå så rett han! Beint etter fotballbordene, han ligger som en og silverfett innfyrir pannen av Mikael som takkar for det, og en tvøra med vår fyrir FC Høyvuk. Ja, ja. Der her var Wapping, så kvist jeg ikke den tvøra, man. Åh, jøsse navn, han Pyrum via sin underleggende og mater, det Mikael som takkar for det, og hakker han ondt om av han. Som man ærker seg over at det ikke så lett om oppgavene vi har tett av Damalsparket. Mikkel takker for det, og høkker han ned til 3-0 nå har jeg spilt i halvfjerds minutter. Litt sånn inn om veien her, men her er Skalla Borstor. Inche teker imot det, og Jens-Erik her. Skått fra Jens-Erik, og godt ikke, og så er Ragnar her, og så er for han mål! Så fikk han målet som han har saknast. Etter et opplegg fra Jens-Erik Brom. Nu är han nog rätt framme nu. Och så fick Ragnar Jörskia gå om att han var handlade med fjolarbrännaren av VG.